Det kommer nye sånne tavler, men dette er de gamle her. Men det står jo også på engelsk her, og ruten sånn opp her. Og så har vi noen sånne registreringskort. For de som har vært og tatt en topp. Jeg heter Tor Bergesen, er 77 år gammel og kommer fra Sandnessjøen. Dette er mannen som har gjort de syv søstre tilgjengelig for folk flest. Og han hjelper også kongelige turgåere til en trygg ferd i den ville fjellrekka ved Sandnessjøen. Dronningen hun var her i år 2000, den 12. august. Og hun var jo så dyktig og i god form, så hun tok både Bottenkrona, 1072 meter, og gikk videre til Grytfoten. Det er en meget krevende tur. Her skal det ikke være tvil om hvor dronningen gikk. Nei, det må vi ha skilt. Var det du som la opp ruta for dronningen ja, å følge? Ja, jeg ble jo forespurt å la opp den ruta her, opp til Bottenkrona da. Ja, så flott. Det har vært langt i dag da. Nei, vi har bare gått til Fjellsåsen. Ja, men det er fint. Det er fint. Kom du over? Det var det mye vann der? Nei, det var veldig greit nå. Så var det greit å komme over? Ja, men. Så kjenner han Tor? Ja, kjempegodt. Ser han mange ganger. Ofte, med spann og glede folk på telefon som har gått seg vill. Kjempeartig. Hører du, Tor? Ha det bra. Ha det. Tor Bergesen går nesten bestandig tur med et malingsspann. Kan du skjønne opp den her litt? Hvor mange ruter merker du? For det første så har vi jo alle de ruter som går på alle toppene. Og så har vi jo hver enkel rute her. Så det blir noen mange kilometer, ja. Har du mer enn de syv søstre merking også, eller? Ja, så har vi jo på Dønnamalen, rett over der. Den har vi merket både fra denne siden og over på den andre siden. Du merker ganske tett opp på fjellet her. Ja, det må vi gjøre, for plutselig så kommer tåken, sigen. Og da kan du være helt opp på en topp. Og da er det ikke bare å sprenge ned i full fart. Får du ofte meldinger fra folk som trenger hjelp? Ja da, det er ofte så ring, især som i august. Da blir det jo ganske mørkt her. Og da er det jo noen som går feil. Heldigvis så får de telefonnummeret mitt, så de ringer til meg. Og så finner ut hvor de er. Og da bruker jeg å lose de ned. Men jeg har hentet, må da hente de, for da har de vært litt skremt og redd og sånn. Og alle som trenger hjelp, de kan bare ringe til en Tor da? Ja, hele døgnet. Det er 24 timer i døgnet, så kan de bare ringe til meg. Ja da. Ja, heldig vi får merke rute etter dere. Ja. Så dere finner fram. Ja. Det går greit. Det var hverken folk eller stier på de syv søstre da Tor begynte å ferde seg for mange tiår siden. På en fjelltur i Jotunheimen så han turistforeningens T-merkede stier for første gang, og tenkte at det kunne være en god idé å ta med seg hjem til Nordland. Og der slo jo fullstendig til med en gang. Første året så var det jo over 800 som hadde skrevet navnet i bøkene her oppe på toppen. Og flere år, når sånn fin en sommer, det var det jo nesten 6000 som har vært oppe på alle toppene. Og det er jo helt utrolig. Blir du aldri lei av å gå her? Nei. Vi er jo en del av naturen. Så det er jo fantastisk å komme her oppe i fjellheimen. Og nytt stillheten, ikke minst. Det er livet.